Mange som har opplevd en alvorlig livshendelse, det å miste noen eller overlevd en dramatisk hendelse, sliter med tanker i etterkant. Det kan være repeterende tanker som kommer inn når en ikke ønsker det, og det kan være selvbebreidelser, det kan være bekymringer som er der. Så det er ulike ting som en ønsker å kanskje få mer kontroll over i etterkant. Det er jo ikke uvanlig at en grubler og tenker mye til å begynne med, men når disse tankene opptar stor plass ettersom ukene går, så kan det være nyttig å lære seg noen måter å styre det mer på. Det som jeg har opplevd mye i arbeidet med dette, er at det er en metode som kanskje har vist seg bedre enn andre, og det er faktisk det å sette av litt tid til de tankene som plager en på ettermiddagstid. Bruke 15 minutter hvor en går nær de tankene, og i den tiden da kan jeg tenke på alt som en ellers får av tanker utover dagen. Og det å gi den plassen er nødvendig, fordi at vi kan ikke stenge disse tankene helt ut, men da tar en kontroll over tidspunktet. Og når tankene kommer utenom dette tidspunktet, så skal en forsøke å si til seg selv, ja, nå legger jeg merke til at de tankene kommer. De skal ikke ta nå, det skal jeg ta i den tenketiden min, eller bekymringstiden, eller grubletiden, eller hva en vil kalle det. Og det krever mye å gjøre hver gang. Men hvis en greier å gjøre det hver gang tanken kommer utenom den tidsperioden, så vil en etablere en automatisk kobling i hjernen. Det vil si at etter hvert så vil hjernen ikke gå hele syklusen med å gå videre inn i tanken, men den vil bare stoppe den før den kommer opp til et bevisst nivå. Så ikke bare får en redusert tiden mens disse tankene vil komme utover dagen, men det rare er også at når en setter seg ned for å tenke på kommando, så er det ofte ikke at en har bruk for alle de minuttene en har satt av til den tenkningen. Så det er noe som jeg vil sterkt anbefale å benytte, og forsøke å få grep om tankene når tankene har fått litt for mye kontroll over hverdagen. For de som har mistet, så er jo det også slik at når det har gått måneder etter måneder, og en fremdeles bruker veldig mye tid til å tenke på den døde, så kan dette være en metode som gjør at en kan begynne å tenke mindre, altså en kan begynne å begrense tiden som en omgir seg med tankene om den døde, fordi at de tankene vil jo også sette i gang følelser som gjør at en har et form for vondt inneklima det meste av tiden. Det er også slik at en kan si sterke tanker til seg selv. Altså hvis en har bekymringstanker og går rundt og er redd for ting, så kan en lære seg å bruke tankene konstruktivt med å snakke til seg selv at dette skal gå bra. Det er ikke nødvendig at jeg tenker mer på dette. Altså en oppretter en slags mer kontroll over tankene på den måten. Sterke tanker er med å gjøre at en motvirker den engstelse som en kan finne, eller oppleve i etterkant, fordi at en forteller seg selv at dette skal en klare. Det kan brukes på ulikt vis, skal gå for mye inn i det akkurat nå. Det å skrive ned tanker og de innerste følelsene som en har, kan noen ganger gi mer kontroll over tanker også. Da får de sin plass. En får tatt de fra innsiden av hodet ut på papiret, og for noen så opplever de at da skjer en demping i intensiteten av disse tankene, og en tenker mindre på det. Det er også slik at noen ganger så gjentar vi jo tanker som går på frykt for fremtiden, hvor vi ser for oss katastrofale utfall, at andre vi er glad i skal dø, eller andre forferdelige ting kan skje. Og da kan det være at en trenger å legge inn litt alternative tanker, og så tenker positive handlingsforløp, og endre på det som en har av tanker, slik at det ikke blir for mye repetisjonsøvelse. Det å distrahere seg, det er viktig hvis en går rundt og tenker for mye, hvis en grubler for mye. Det å, når en starter på en grubletanke, stoppe den i starten og si nei, jeg går ikke den veien, jeg skal ikke gå inn i de tankene nå, og systematisk da distrahere seg og gjøre noe som er kjekt, eller å gjøre noe som tar tankene vekk fra den tankebanen som en har begynt på. Da begynner en å styre oppmerksomheten, og det er viktig, for hvis ikke vi får kontroll over hva som går gjennom tankene våre, kan vi slite mye i etterkant. Dette er noen metoder som kan benyttes for å få mer kontroll med ubehagelige tanker.